know, say. Respect, y'all. Right about, say, if you don't, this a one, y'all. Mr. DJ, you know. Respect to the max, you know. Sign out. Free me. Hvor gammel var du da du begynte i? Jeg tror jeg begynte i da jeg var rundt 10 år. Det er sånn... Hva var det for da? Vi snakker. Ha det.